Hei, jeg skal snakke om munnbind og riktig bruk av munnbind. Det som er viktig å vite med munnbind at det kan ikke erstatte andre smitteforebyggende tiltak. Man skal fortsatt ha god håndhygiene, god hostehygiene, holde minst en meters avstand til andre og bli hjemme dersom man har symptomer på luftveisinfeksjoner. Det betyr at munnbind er bare et supplement til de andre smitteforebyggende tiltakene vi har. Da skal jeg vise dere hvordan man tar på et munnbind. Når man tar på munnbind, så starter man alltid med håndhygiene. Man vasker hendene med såpe og vann, eller bruker håndsprit dersom såpe og vann ikke er tilgjengelig. Når man skal ta på munnbind, tar man tak i ørestrikkene og ser at munnbindet er rent og helt. Innsiden er vanligvis hvit. Dersom du er i tvil, så kan du se det på sømmene. Sømmene er på innsiden. I dette tilfellet er det strikkesømmene som er på innsiden. Og innsiden er mykere enn utsiden. Dersom munnbindet har nesebøyle, så skal den være øverst. Og det kan du kjenne på kanten her at den er øverst. Når munnbindet skal på, strekker du det godt bak ørene og legger det over nese og hake. Så skal du stramme munnbindet, så tar du godt tak på nesen sånn, og drar det ned over haka. Så skal du kjenne etter at du ikke har noen luftlekkasje noe sted, sånn. Da er munnbindet på. Når munnbindet er på, så er det viktig at man ikke tar på munnbindet. Og dersom man har tatt på munnbindet, må man heller ikke ta på ansiktet eller øynene, da kan man smitte seg selv. Dersom du er så uheldig å ta på munnbindet, så må du vaske eller sprite hendene godt etterpå. Til slutt så vil jeg si et par ting. Munnbind er engangs og skal derfor kastes etter bruk. Dersom du brukte et munnbind på veien til jobb, så kaster du det og bruker et nytt et på veien hjem. Det samme gjelder med ansiktsmasker og tøy. De må også vaskes mellom hver gang de er brukt, og oppbevares i en lukket plastikkpose etter engangsbruk, vaskes og tørkes før man kan bruke det på nytt igjen. Dersom du har spørsmål om munnbind, spør oss på Vitis Apotek. Vi vet.